Nathaniel Ottersen! Hei. Velkommen til podcasten. Takk for det, Inia James. Bare hyggelig. Du har mye ting på gang, du. Du har festivalkongen og... Festivalkongen der, kommer jo rett fra Trondheim nå. Ja, gjør du det? Ja, vært på Festningen. Festningen? Har du vært på Festningen? Er det en musikkfestival? Musikkfestival i Trondheim. Var det gøy? Ja, det var veldig gøy. Det er jo litt som Stavern og Findings og de der festivalene der. Herregud, så du bare reiser rundt og lager content for det med ung og hører på digg musikk og intervjuer artister og alt mulig. Og intervjuer mange folk som går forbi der. Ja, ikke sant? Så det er gøy. Du merker veldig forskjell på de ulike festivalene, på hvor enkelt det er å få med folk på intervju. Så hvis det er litt yngre publikum, så er det gjerne litt mer... På Festningen så var det veldig kult, for da var jo folk veldig gira på å være med på kamera, på reportasjer og det der. TikTok generation, Ja. Litt vanskeligere på sånn over Oslo og sånn. Over Oslo, litt eldre kanskje? Ja, litt eldre publikum. Men de er da til å se komiker. Ja. Så de er, men de har jo også musikkfestival over Oslo. Ikke bare, for de har jo humorfestival og over Oslo som i en vanlig musikkfestival. Ja, ok. Altså, hvor mange festivaler har du vært med på nå i denne sommeren? Vi har jo splittet det med Conny, som jeg jobber med. Vi har kanskje, jeg tror jeg har vært på fire festivaler eller noe. Kun 4? For jeg trodde du var på alle, men du deler med Conny. Ja, vi deler med kanskje et par til. Så vi har vært på de som er i Oslo, så har vi vært begge to. Ja, ikke sant. Og når det har vært i Stavanger eller Bergen eller sånn, så har vi delt på. Shout out til Conny. Ja, for en legende. For en legende. Hun er jævlig lattis. Ja, det er dritgøy. Og nydelig menneske. Ja, jeg er stor Conny-fan. Ja, du er stor Conny-fan? Ja. Når var det først fant ut at du ble en stor Conny-fan? Jeg tror hver en gang hun begynte å jobbe der. Ja. Jeg merket det med en gang. Altså, hun er komiker. Altså, hun er så morsom. Men dere er bra team sammen. Jeg synes, altså det er veldig, veldig gøy å jobbe med. Og jeg merker at det er sånn god kjemi og forstår hverandre godt og sånn, så nå ble jeg veldig sånn post-match-intervju. Ja, vi har god kjemi, forstår hverandre godt. Og ja, men kanskje hun får en AI-kjemi. Ja. I fysikk. Der kommer den. Ja. Nå kommer den. Men du har en kompis som hver gang jeg ser deg, jeg har en stor smil på ansiktet. Ja, det er hyggelig. Når jeg ser deg, herregud, Nathaniel. Og vi har vært venner siden det må være kanskje rundt 2019, eller... Ja. Jeg husker jeg så det på første gang på Steiners open mic på Mir. Ja. Og så jeg sa, shit, who's this guy? Og så, damn, han er flink. Alle sa, ja, han er flink. Og så, da gleder jeg meg til å bli kjent med deg. Ja, så hyggelig. Jeg husker, jeg tenkte, jeg hadde vært på Steiners open mic, et show på Grünerløkka en gang tidligere. Og så tror jeg så deg andre gang jeg var der. Og så tenkte jeg sånn at du var en sånn superstjerne eller noe for det. Snap! Men det var først og fremst fordi du snakket så bra engelsk. Så tenkte jeg, du er jo ikke helt norsk, ikke sant? Så det ga mening. Ja. Men det er ikke rett. Vi var i England. Ja, jeg kan alle vitsene dine. Du kan alle vitsene dine. Jeg kan alle vitsene dine. Jeg elsker vitsene dine. Ja, det er hyggelig. Men du kjører en sånn, altså i hvert fall i begynnelsen, du kjørte en skikkelig, jeg er halv indisk, jeg skal, hva skal jeg si, jeg skal bruke det for alt det har vært. Ja. Og det har du gjort, men i det siste du går litt, kanskje ikke vekk fra det, men du utvikler bare for ikke bare snakke om det, liksom. Nei, det er den balansen der. Jeg føler vi, i hvert fall sånn, når man er nykommer sånn som jeg er, så er det litt sånn, man vil etablere seg. Folk vet ikke hvem du er, så du har på en måte muligheten til å fortelle hvem du er basert på hva folk ser og sånn. Ja, ikke sant. Og så gjør man det, og så når man begynner å merke at det funker og sånn, så vil man jo gjerne prøve noe annet. Ja. Men, ja. Jeg er litt det samme. Du er litt samme? Absolutt. For du har byttet litt på både i engelsk og norsk. Ja, jeg merket, jeg hadde lyst til å bli en sånn ekte norsk komiker. Og så jeg kan ikke være det hvis jeg bare holder på med engelsk. Nei. Så jeg bestemte meg en dag, det var på Steiners open mic faktisk. En dag jeg skal prøve å drive litt norsk stand-up, jeg. Og det gikk veldig bra. Og så jeg høres veldig dumt ut. Og jeg får mye gratis på grunn av det.
Altså, men du blir så mye mer charmerende, vet du. ja, ikke sant? For du er så smart når du snakker på engelsk. Og I like that. You know, I'll say this in English. Yeah. One thing that I notice when I speak in English is that people have like a different perspective of me. It's not like it's I have to work a lot harder to be kind of like likable, or for them to say, oh, we can kind of laugh at this guy. Do you know what I mean? Ja, It's a status thing. Men hvorfor tror du det er status? I think so. Yeah. I've explored high status and low status a lot in my Okay. comedy journey. And you look at Viggo Venn, people like Erik Krukos, they play the biggest loser in the room. That's their character, and you laugh at them, and you know it's dumb, and like even though they're brilliant, like they play that character. Same with Mart as well. Sometimes he'll play that, and Stian Valen. Ja. Nydelig fyr. Nydelig fyr. Ja. Nydelig fyr. Dritmorsom. On stage, dritmorsomt. Du ler veldig mye på at them who they are. Ja. I don't normally get that in English. Okay. In English, I gotta be really a lot more playful. I'm just more playful på norsk, på en eller annen grunn. Ja, men fordi, hvor ofte kjørte du? I starten så kjørte du vel mest engelsk? English for the first 2-3 years. Ja. 100%. Men hvorfor, eller når var det du fant ut at du skulle bytte til norsk? Det var kanskje i fjor. Ja. Ja, vet du hva? Det var når du og Espen gjorde Latter Live. Ja. Ja, jeg tenkte, oi shit, de kjører Latter Live. Alle som kjører Latter Live, det er ingen som kjører på engelsk. Alle gjør det på norsk. Vi er i Norge. Hvis jeg skal lykkes som komiker i Norge, jeg må. And Cecile. Ja. Cecile Maroney. Hun dreper på norsk. I was like, oh shit, she's doing it. Ja. Jeg kan snakke kanskje like bra som henne. Vi er begge fremmed. Jeg skal prøve på norsk. Det var i fjor. Men det er kult da, for jeg følte du med en gang du begynte på norsk, så drepte du det med en gang. Du fikk jo veldig bra respons med en gang. Det tok ikke tid som vanligvis tar for hvis du bytter språk. Hadde jeg tatt engelsk, så hadde jeg jo brukt sikkert 2 år på å finne 5 minutter. Ja, men jeg var veldig heldig, fordi jeg er ikke så flink med store ord på norsk. Altså, jeg snakker som veldig basic norsk, ikke sant? Ja. Altså, da, når jeg skriver, jeg har ikke noe mellom setup og punchlines, så alt går veldig fort, you know? Så det er ingen bortkastet ord. Altså, alt er veldig clean med en gang. So, in English, I can like waste time filling in sentences with unnecessary information. But in Norwegian, it's just like, hei, jeg heter Inia, mine personlige pronomen, det er brorsan. Jeg er en utlending, men ikke den riktige type. Men det er kult, for det er jo det man ofte vil, da, å få færrest mulig ord rett til punchline. Rett til punchline. Det er forskjellige stiler selvfølgelig også, sånn som på engelsk så er det mer, kanskje den mer naturlige Iniaen som bare snakker. Yeah. But it's, you know, it's a kind of balancing act. And what I figured out for my own personal act is the blending. Ja. The blending. Ja. Det er perfekt for meg. The good old blending. The good old blending. The good old blending. So I will start in Norwegian. Like I did a 20-minute set. I was working on a 20-minute set. Yeah. I think you saw it when I tested it actually. At you were hosting at this place in Grønland. Torget? Yeah, Torga. Yeah. It was before summer. And I was like, I'm going to test this 20-minute set because I was getting ready for Lofoten Festival. And they'll go, okay, I'll do like 8 minutes in Norwegian. I'll do like 6 or 7 minutes in English. And then I go back to Norwegian. So then I figured out like the fletting. Ja. Språkfletting. Ja, stemmer nå. Jeg husker det. Ja, ikke sant. Men hvorfor fikk du den tanken der? Å blande det? Fordi jeg tenker at folk får 2 komikere for prisen av 1. Ja. Fordi jeg har 2 forskjellige personligheter i forskjellige språk. Jeg har den Australian personality, og jeg har den norsk personlighet. Har du en tysk personlighet da? Jeg har en tysk personlighet. Han er jævlig streng. Han er streng. Han er jævlig streng. Han hater jøder. Nei! Cancelled. Nei, men jeg tenker at hvis du har 2 forskjellige personligheter i forskjellige språk, det er forskjellige komiske stil. Så da kan jeg bare leke litt med det. Ja. Så det var egentlig det jeg funnet ut. Det synes jeg kult. Ja, det er gøy det. Men har du hostet mye selv du også?
Jeg? Nå blir jeg Inia James. Hyggelig at du her I din egen podcast. Takk, Nathaniel Ottersen-podden. Jeg har hostet en god del. Jeg har hostet masse I fjor, og så før det. Altså, jeg vil bli flink til å hoste. Ja. Jeg synes jeg utviklet denne I developed that skill to a certain degree. Still a lot to learn, but then I kind of realized that like I was just coasting on hosting. You know, I was just like, hey, what do you do? And it was just like, wasn't the focus on the text. So now a lot of my focus is I don't even really consider myself a comedian. I consider myself a joke writer who performs text. And I, with that attitude, I'm constantly focusing on trying to write and just craft the joke on a written page. And then the performing part, I think, comes easier. But the writing part is where I really want to channel my focus. So then I moved away from the hosting so that I could just try to utvikle den perfekte vitsen. Det det jeg vil. And you know, I had Jonis Josef in hard, and he was like, you know, there's got to be back in the day when they were coming up, people were like, oh, did you hear that Ulla So bit? Did you hear that whoever like who was bit Henrik Flatseth? Ja, de refererte tilbake til to the bits, ja. Not just to the comedian. So like maybe today we go, oh, Espen, he's a killer. Ja, sant. Right? Sant. Oh, Nathaniel, he's a beast. But if you go, yeah, but what's the joke? And you go, oh, this joke is good. And I think Espen has that style. Espen has that style where you go, oh, yeah, we can name 10 Espen bits. Ja. You know, and you go, oh shit, that's a solid bit. So det interessant. It is, man. Men for jeg pleier hvis jeg skal prøve å skrive noe nytt, så pleier jeg å ofte sette meg ned, prøve å være strukturert, ha enten skrivesaker eller PC oppe, prøve å sette meg ned fra den tida her til den tida her skal jeg skrive, ta flymodus på mobilen, prøver å gjøre det. Men så det sjelden jeg får noe tekst ut av det. Kjenner du igjen, eller hva har du? Yeah, no, I understand. You have to get the spark, like from the comedy gods. You need the muse. Something needs to be there. But I try to force my way through that. And sometimes it works and sometimes it doesn't work. But you just have to like, at least I do. I have to try to sit there and try to do it. But I do writing exercises. Okay. Yeah. So I'll like, just, I don't know, like open the internet or click on a few things like randomly and I'll try to find like a random premise about something that I'm not interested in at all. Like milk. Whatever, like milk. What's funny with milk? I melk, du. Ja, jeg elsker melk, jeg. Ja. Så da skal jeg sitte ned. Jeg skal aldri oppføre dette på scenen. Men jeg skal si, ok, hva morsomt med melk? Ok, kan jeg skrive 3 vitser om melk? So I'll do writing exercises based on things that I'm never going to perform, just on random topics that I'm not interested in at all. Det også kult, fordi det det jeg tenker på når jeg skriver, så det sånn, det her jo ingen som kommer til å se den teksten her. Ja. Den veldig dårlig, så nå skriver jeg den bare for å prøve å finne et eller annet. Men selv om jeg vet at det ingen som kommer til å se det, så det et eller annet i hjernen som bare stopper det for det. Nei, det her ikke morsomt. Yeah, so you stop the process. Ja. So you stop the writing. Og det jo, jeg vet at det ikke bra. Yeah. Men så det så vanskelig bare fortsette å lure hjernen til å tenke nå, dette her gull. Dette her veldig morsomt. Selvscan-kassene på meny, morsomt. Yeah, så det jo ikke det. Yeah, no, I get it. I understand. And I recognize that as well when I'm writing. But that's why I have the attitude that like it doesn't matter whether it's funny or not. Yeah. So I'll like I actually, ikke sant? And I experienced this maybe 3 weeks ago. I did a show with Mohammed. At Njø, bak nyhetene. Ja, kult. Yes, very cool. And they popped up random subjects based on news articles that we then had to do a 5-minute fucking set about. Just like, you're doing this one and go. And I fell into like this kind of trap where I was like, oh yeah, I got a story about that. Let me try to tell a story about that. And the story was okay. It took some wrong turns. But then I realized that what I should have done was just present the information that I know about that. And just keep talking about it until something kind of funny pops up. So like, I feel like when I'm writing as well, sometimes I'll just do a stream of consciousness writing. Like milk, milk is pretty good. It has low, high calcium. Du får ikke lov til å stoppe å skrive? Yes. Yeah, that's what I'll do. I'll say I'll like do 5 minutes on milk. Just write everything I can about milk, whatever it is. And then I'll look over it and I'll go, okay, all right. I got a bunch of random shit about cats and you know what I mean? And then if I wanted to, I could go into it and try to see out of this
2 pages, because you can write a lot in 10 minutes or something about one subject. You think, put everything you know about milk. Everything. Kids drink milk. Milk comes from cows. So there's so much around a subject. And all you really need is like 2 or 3 minutes out of like 10 minutes of shit that you can then go back and edit and edit and edit. So that's the process that I try to implement sometimes. Det det. Du skriver det også ned sånn, hvis du kommer på ting når du går på gata og skal handle mat i butikken, så ser du et eller annet rart som skjer. Skriver du ned på notater for å samle opp ideene? Yeah, I do that. I do that as well. I do it at the gym. Ja. Yeah. Var det for å se det? No, I think the notes at the gym was like everybody's staring at themselves in the mirror. Ja. And people are doing like exercises, like a deadlift, and they're turning their necks to the right. And they're like, I'm just like, their spines are bending, but they have to stare at themselves. Like dead serious, if yes. Yeah, exactly. and then so I noticed that at the gym, and I noticed that the most vanlig exercise that people do at the gym is scrolling. You know what I mean? Like that people will do like a bench press for like 30 seconds. Blir ripped I fingrene. Exactly. Their thumbs are just explode. Their thumbs have 6 packs. So I do shit like that as well. But look, honestly, most of the stuff that I write down, I don't perform it. I just develop the writing ability so that I can be better at writing. That's why I'm trying to define myself as a writer who performs jokes. Det nydelig. I don't know. I'm just trying it, man, because I understand that whenever I've done poorly, it's mostly because the jokes haven't been the right jokes at the right time. You know what I mean? The right joke, how do I put this? The right joke at the wrong time is the wrong joke. You know what I mean? Yeah. So I gotta always try to read the room and figure out. I just want to have like the mistakes that I've made when I've bombed have been because I've tried to force a set through. I have a set list and I'm forcing this through. This is what's happening. And they're not into it at a certain point. And I've seen this a lot, man. You probably have too. Ja, jeg husker hvis jeg har skrevet setlist av hva jeg skal snakke om, og så ser jeg publikum, og så det 60 pluss I publikum, bare gamle mennesker, så ser jeg ned på lista min, så står det sånn TikTok, russ, og så sånn, ok, henger de med på der? Men så har jeg også tenkt sånn, samtidig så jeg har et sånt forhold til det, at jeg vil skrive om, jeg jo ung, så jeg vil skrive om russ, TikTok, for det mer troverdig hvis jeg snakker om det, enn hvis jeg snakker om, hentet barn I barnehagen I dag. Du kan ikke det. Nei, ikke sant? Nei. But that's the balancing act, because at a certain point you need to read the room. Like, because I've forced sets through, I've forced my way through a set list, and halfway through it hasn't been working, and I know the rest isn't going to work. Men du bare fortsetter med samme? No, man. I'll do different things. I have forced my way through the set, and it hasn't worked. And especially if something doesn't catch at the beginning, and you feel the resistance, the audience isn't really with you. Det verste følelsen. I know. And then I have to immediately try to address that and get them with me. And then I need to really pay attention to what the audience is on a separate track. They're like, we're 2 different trains, you know. We started on the same track, and now they're moving like 1 degree to the left, and I'm moving 1 degree to the right. And I got to kind of like make those tracks on the same parallel again. And if I'm just going to keep going through this whole set list, I know by the time I finish it, we're so far apart. So I got to try to address what's going wrong and see whether I can get this train back on the right track. And then that's kind of what I'm trying to work with, you know. And I seen like a lot of people do it, man. A lot of people that like can switch and get them, you know. Det synes jeg noe av det mest imponerende. Hvis et rom helt borte på en måte, hvis folk ikke synes kvelden gøy I det hele tatt, så kommer det en komiker på og bare samler gjengen igjen, alle tilbake på toget. Og det bare imponerende. Yeah. It is. It's a good art form to observe, and it's the worst feeling when you're the train captain. You're the fucking captain of this train, and we are heading straight for the fucking bridge with no tracks. That's just what I want. Da får man lyst til å tenke på en annen karrierevei, at man må kjøre buss eller et eller annet sånt. Yeah, exactly. But that's also again like why this kind of like
perspective that I describe myself as a joke writer who performs jokes. It's like it's not it is me, but it's the jokes. It's just the wrong jokes. Because I've been through a lot of experiences where when I've finished performing, I feel really bad if it hasn't gone well. You know what I mean? And I think that's normal. Like the wounded comedian, you know, the comedian that's like broken. You see it after shows. Men jeg tenker sånn, hvis du ikke føler det, da lurer jeg på hva betyr det noe for deg hvis man går der og så man gjør det dårlig, ingen ler, og så går du hjem og tenker, ja, nei, hva skal vi finne på nå? Det må jo gå inn på deg. Yeah, no, I agree. It has to hurt. Have you heard Anthony Jeselnik talk about this? Nei. What he says is like, yeah, when you bomb, it hurts. But guess what? It hurts when you play football and you get tackled, and that hurts too. Yeah. You know what I mean? And it's going to hurt, but just don't recognize it. But you don't need to, you know, complain about it all the time. Oh, blah, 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 blah. But the feeling of bombing is brutal. It's brutal. But I'm trying to be better at not letting it affect it. Dude, it would affect me for weeks. Ja. It would affect, ja. Right? Noen ganger så det bare sånn kommer man noen ganger tilbake, men man gjør jo alltid det. Yeah, man gjør alltid det. But I have like a couple of stages that I've bombed at that I need to get them back. du har det også? Du har Ja. noen steder du har litt sånn, det siste jeg gjorde her, føler jeg litt sånn som hvis du skal fortsette med fotballsammenligningen, så føler jeg litt sånn, hvis du taper, så vil du ha en ny kamp ganske tidlig. Bare for å ta tilbake den... Exactly. Against that team. Ja. Against that team. At that stadium. Ja. Yeah. But I feel Men det like... trenger ikke å være samme publikummere som ser på. Jeg må invitere alle tilbake. Alle må komme tilbake. Men det en ting som skjer ofte også, at det ikke 100% din skyld. Nei. Det har jeg, altså det jeg snakker med mange om, you can't blame the audience, men det noen ting som komiker som faktisk ikke optimalt for stand-up. Og det må du ikke ta over deg. Altså for eksempel, hvis publikum trøtt, hvis showen går en halvtime lenger enn forventet, de sliten. Maybe the comedian before you tanked the energy. You know, there's a lot of factors as well. Jeg føler det den balansen der, for det noe, så hvis man skylder på publikum hele tiden, at det blir sånn enkel greie at hvis det ikke funker, så det publikums feil. Og så det også den der at det alltid din feil. Det jo den balansen vi snakker om der. Ja. Så det litt, noen ganger så synes jeg det litt vanskelig å på en måte tillate at, men nå var jo publikum trøtte, nå holdt showet på en halvtime ekstra. Men jeg leverte jo samtidig ikke helt vitsene. Hvor skal man plassere feilen her? Yeah, ikke sant. And I guess as the comedian, that person that has the microphone, you have to take a lot of responsibility, but not all of it. And this is what I think as you get more experience, you learn how to deal with all of those challenges better. Yeah. You know what I mean? Like you and me, like dealing with challenges is nowhere near on the same level as, say, for example, like Jonis also. Yeah, 100%. You know what I mean? Like people that are like 9, 10, 15, like they have faced these situations time and time again, and they've learned how to succeed in those challenges. Men jeg merker med meg så motiverer det meg til å måtte bare fortsette å bare få opparbeide de verktøyene til å håndtere hver situasjon. Får du motivasjon av det også, eller blir det mer sånn, se på han. No. Det helt fantastisk. Yeah, no, it motivates me. Yeah. Definitely. I get motivated by people that do really well. Yeah. And I also get motivated by people that do poorly. Yeah. Because if somebody's like deeper in the game than me and they still eat shit, then I know. It's like, listen. Da har du gjort ting. Yeah, exactly. And that person is a beast, but like at the end of the day, we're always writing jokes from scratch. Like, you know what I mean? No matter who you are, you have to perform a joke for the first time at some stage, or the second time, or the third time. And like, you know, you and me could both go on stage now and do like a 15-minute set, best 15 minutes, and murder. But you can't do that forever. No. Right? At some stage, you're going to have to throw all that away, and maybe it's a gradual process, and you're going to put 5 minutes of killer material, and then you're going to try 5 new minutes, and see how that goes. And maybe it doesn't go very well. Finns det noe bedre følelse når du har skrevet noe nytt som funker? Det en helt fantastisk følelse. Yeah. Men hvor ofte skjer det? Ikke så ofte. Nei, det skjer ikke så ofte. But sometimes it does happen. And you just stumble upon something magically. That's the money feeling. And sometimes you write something. This has happened to me a lot. I'll write something. I go, this is the
best joke in the world. This is the best. You wait till Hvilken vits var det? I had one about recycling. Okay. I had one about recycling, and I can't even remember what it was, but it was something like recycling is really important. I recycle everything, especially at work. I can't remember what it was, but, Okay. but the point was that I said the same line twice. I recycled the line. Ja, So I thought it was very clever, but ja. it wasn't funny. Men hvis den er veldig smart, så det en vits for når du snakker engelsk. Men hvis du den norske Inia James, så tar du samme vits på norsk? Nei, jeg gjør aldri det. Jeg har Nei. bare kun Du har kun engelsk og kun norsk? engelske vitser og kun norske vitser. Ja, det bevisst? Det fordi du har kulturelle referanser som på en måte ikke gjør at det funker, eller det bare at du har valgt å ikke? Nei, det bevisst, men det ikke kulturelle referanser. Jeg tror det stemmer fra personligheten. Ja. Det stemmer selvfølgelig. fra hva jeg tenker. So if I'm doing some shit in English, my mind is completely different to how I'm thinking in Norwegian. So if I'm writing a joke in English, it's way different because I'm looking at the world differently. Like I literally look at the world differently based on the language that I can describe that experience through. Ja. Which is kind of an interesting phenomenon, really. I mean, I don't know, like what did you study? Tekst og skribent. Okay. Text writing. Okay, so you probably like I don't know. I studied English literature. So what we did in English literature, maybe it's similar, is that we learned different perspectives of analyzing text through. So you could look at text through a feminist perspective, or you could look at text through a grammatical perspective. And each perspective that you look at something through changes the meaning of how you analyze it, if that makes sense. Ja. Yeah, so like if you studied, for example, like physics, like when you're observing something like a sunset or like a meteorite shower or some shit or whatever it is, something under a microscope, you have a different level of understanding based on your skill set than what I do. So then when I'm looking at something through a Norwegian perspective, my understanding of it is so much more basic and primitive than if I'm looking at something through the English perspective. Ja. Which is kind of fucking weird, man. Men det sikkert sånn for deg at du føler deg kanskje smartere når du snakker engelsk. Yes. Ja. Yeah. For du får jo, det har jeg også tenkt på, de som må være frustrerende for de som flytter til Norge, som egentlig veldig smarte oppovergående mennesker, men som språket gjør at du føler ikke at du får sagt det du vil, på en måte. Ja, ikke sant. Nei, fortsett. Nei, og så tenkte jeg litt på det du sa med måten man ser tekst på. I det studiet jeg gikk på, så lærte vi jo mye at tekst kan være hva som helst. Det kan være en ren tekst, det kan være video, det kan være bilde. Det kan være hva som helst. Og da kom jeg på det som var eksamen vår første året. Det var at vi skulle fremføre noe på trikken eller T-banen. Nei. Som står opp i T-banen og bare begynner å snakke. Nei. Oi, herregud. Shit. Ja. Så, wow. Og det sånn altså jeg stand-up og sånn står man jo foran og veldig sårbar, men det noe helt annet. Tok du noen vitser? Nei, det var en som gjorde stand-up. Ja. Det er drittøft. Ja. Jeg hadde aldri gjort det. Ja. Mens det jeg gjorde var at jeg gikk sammen med en kompis. Vi fikk ikke noen regler på hva vi kunne gjøre eller ikke kunne gjøre. Det eneste vi fikk vite var at vi skal fremføre noe på trikken eller T-banen. Og det her var i juletidene. Så vi lagde en julekoskontroll. Ja, men det bra. Det litt søtt. Ja, veldig. Så det vi skulle gjøre, det var at vi hadde printet ut sånn kontrollørkostyme, og gikk da for å sjekke om folk skulle kose seg i jula. Men det som var interessant med det, var at det veldig enkelt å se da hvem som ikke har billett. Ja. Fordi alle prøver seg sånn forskjellige metoder. Det var første jeg gikk inn til, var sånn, ja, da var det kontroll. Og da får jo personen panikk. Han har en sånn hette. Og så ser han helt lys våken, men så ser jeg bare der at han prøver å late som han sover. Så, ja, da var det kontroll. Nei, hører ingenting. Det helt, ja.
Så det var veldig, veldig morsomt å på en måte få den point of view fra en billettkontrollørs side. Yeah, because in that dynamic, you Ja. have a higher level of status Ja, than the other people there. You have the control and the power to Absolutt. inspect their phones. jeg tenker, det er det eneste gang jeg har tenkt at ja, billettkontrollør, kanskje jeg kunne hatt den jobben allikevel. Nei da. Nei, du var for søt. Jeg trodde du ville slippe alle. Ja, jeg hadde Du vært hadde på ikke billett, conviction. nei, Jeg hadde ikke si- turt å... Ja. Men hadde du turt? Nei, jeg vil aldri gjøre det. Jeg tror Aldri. det hadde vært skikkelig bro. Jeg tror det Ja, hadde ja, vært sånn ja. der, Ja, bro. ja, ok, neste gang. Hvis Du, neste gang. jeg har tenkt å bare få den jobben til å slippe alle fri og få sparken. Ah, fantastisk. Ja. Du kan bli sånn helt Ja. som alle snakker om. Dude, I am that dude, Ja. man. I am that guy. I do not want to ever take anything from anybody. Like, if you don't have your ticket, you probably have a good reason. Maybe you're, like, broke as shit. I know I don't want to fucking... The shittest feeling I get is when I see somebody get a fucking gul lapp på Ja. bilen deres. Ja. You know, I've done this multiple times. I've seen somebody about to write a ticket for a car, and I go up to them. I go, "Oh, it's my car. Hold on, let me." Can I Har just, du det? yeah. Can I just register it now? And they go, "Oh, yeah." Sometimes it's too late, and I try to argue with them and do it, and I've been able to do that. And but multiple times I've saved people from getting tickets. Wow. Yeah. Det Because er helt fantastisk. yeah, dude. Especially if it's fucking privat parkering. Ja. Because that's the 900 krona one, and those are those guys that are on commission, just driving around. You do the small, you know, they're just out to get you. Men er det sånn at du merker forskjell på bilene? Hvis du ser at det er en If it's a Porsche, fuck this guy. ja. Nei, jeg gjør ikke det, altså. Nei. Jeg bare prøver å redde så mange som mulig. Ja. Ja. Det er fantastisk. Ja. At det finnes folk som gjør det, det må du jo ja. But you know what, man? In Australia, there was these things. There was this job, not really a job, but I'm not sure whether it was a job. I guess they got paid to do it. There were these things called meter maids. This is when you had to put the coins in the meters, and they used to just walk around. These girls in like gold bikinis, and they would check that a car, if it was empty, they would fill it up. So they would do that. That was their job. I don't know. They maybe paid by Tourism Queensland or some shit. And they would just go around and check cars that were empty and then put the money in the meters and then fill it up for them. Wow. I know. So I grew up like hearing about these people, and I go, that's a dope thing to do. And if I could save somebody from getting that shit feeling, because it's the worst feeling. Ja, forferdelig. You come back to your car and you're like, oh, fuck, I was just here for 10. Oh, man, I forgot. People are so stressed these days. You know what I mean? Like, people have so many things happening in their minds, and I forget to buy tickets. You know what the worst thing is sometimes you end up just putting the wrong registration number in. You put the 3 where the 1 goes, and you put it, and then I show them, look, I had the ticket. I just put the registration number in wrong. I paid for it. Sorry, you did it wrong. 900 kronas. Ja, det er ja. Right? So I could never be somebody that goes around like as a predator trying to extract cash from people just because they put a 3 where a 1 is. Like, that's shit. Men har du hørt om flere som gjør det her? Eller, for det var helt nytt for meg. At du er så hverdagshelt i... I haven't heard, I don't know anybody else that does it, but I don't really talk about it either. Nei, og det sier også mye om deg, da, at dette er bare noe du gjør genuint, og ikke noe du... Dude, that's what Se hva jeg gjør. You know what? I don't even tell the people. Nei. I could like do the registration number and find out and go, hey, I hooked you up. I don't even do that. I just pay for it, save them getting the ticket, and then that's it. I cover them for like 30 minutes or an hour or whatever it is, and then that's it. I just do it. Det er fascinerende. You're right. Dude, but one of the reasons that I got into stand-up is because I love it when people have a good feeling. And when people laugh and I can feel it. You feel it. You're standing, you're like, wow, we're doing this. This is comedy and everybody's having a good time. That's what I want for everybody. I always want everybody to have a good time. Men sånn som, hvis man... fordi du har sett at du har begynt å legge litt ut på Instagram og TikTok og sånn. Er det fordi du har lyst til å lage ting som gjør folk glad der og da, eller er det først og fremst fordi du har lyst til å bygge opp stand-up-profilen? Begge deler, men veldig mye på at jeg har lyst til å bygge opp stand-up. I'll tell you one thing. Like, one thing that I've definitely learned a lot from on this podcast is all the wisdom from the guests. Like, you'll sit here
Foreløpig ikke så mye visdom, det kommer. We're waiting, bro. Where's the wisdom, man? Holy shit. No, but look, one thing that Pernilla Harlan said, she said this, and a lot of the times when I make these clips, these trailers, I try to find these pieces of wisdom and I put them in the edits. Så nå må du jakte, og du må leite etter å finne noe. Herregud, da må jeg bruke litt AI, litt kunstig intelligens si noe si noe lurt, du, bro. Drop some knowledge, son. But one thing Pernilla Harlan said, she said, in this world, if you are defined by anything else than what you want to be known as, you're fucked. Okay? And she said that, and I, at the time, like it kind of sunk in, but then when I was editing it, I go, who's Pernilla Harlan? You look at Pernilla Harlan, the first thing that pops into your mind is comedian. That's it. You think of like, Jonas Yusuf, you think of anybody like that's a comedian, you go, comedian. So on my Instagram account, I was like just posting me doing jiu-jitsu, me doing all kinds of weird shit. I was like, you know what? I need to make sure that people know that I do comedy. Like that's how I want to be defined as a comedian and somebody who creates comedic content. So then I started like really investing time and energy into making my Instagram account, which is a representation of what I want to be known as, all comedy and podcast based. And then at a certain point, it just became podcast. And I go, And then I met somebody, they go, oh, this is Inia, he's a podcaster. And I go, oh, yeah, but you know I do comedy, right? And they didn't know. So, ikke sant? Men så du har et sånn bevisst forhold til at jeg må passe på litt hva jeg legger ut, sånn at folk får det rette innblikket i, nå klarte jeg ikke å snakke, men får den rette profilen du har lyst til å lage for Yes, yeah, I think definitely, absolutely. Because then, I mean, not long, I mean, I look at, say, for example, I don't know, you or Espen, you guys are putting out clips of you doing comedy. And I go, oh, shit, I got to do that. I got to put out clips of me doing comedy. But the thing is that on certain platforms, I don't think that is necessarily the best way to express comedy. So like on TikTok... Hva mener du? Well, again, I had another conversation with another guest from Vervel, Matthias, and he said that he doesn't like watching stand-up on TikTok. Nei. And Henrik Schatvedt, very, very, very... Veldig stor TikToker. Ikke sant? He doesn't put any comedy on TikTok because he just wants to do a specific type of comedy performance for that platform. And then that's what he does. It's very successful, you know? Utrolig. Kills it. Jeg var på Stavernfestivalen med Henrik. Det som kult at han er veldig, veldig kjent blant, og spesielt den målgruppa der. Så han hadde jo security-vakter som måtte passe på hvor folk kom bort og ville ta bilde og det ene og det andre. Ikke sant? That's crazy. That's amazing. Det sykt. Yeah. Det som litt kult at jeg drev jo litt med Vine tidligere. Did you? Ja. Shit, that's old school. Ja, det old school, og det faktisk folk som fortsatt husker at det han fra Vine. Det sånn, det 10 år siden. Yeah, shit. Yeah, so then like lately, like what I've been doing is I've been like comparing what works on different platforms. So I'll post something on Instagram and I'll post something on TikTok. Hva har du lært? Hva forskjellen på Instagram og TikTok? On Instagram, what I've learned is that the reach doesn't even reach all my friends. Nei. It doesn't, like, I'll like say for example that Gold Digger Exposed video. Nydelig video. Ikke sant? Jævlig gøy. Den likte du. Ja, utrolig gøy. Ja. Altså, den har kanskje 40,000 views, plays på TikTok. Men det har mindre enn 1,000 views på Instagram. Men har det også noe, det ikke sånn at Instagram har byttet algoritmene nå, sånn at de foretrekker bildeposter kontra video, og så var det annerledes tidligere? Det kan hende. Det var visdommen fra meg. That's in the clip. Put it in the trailer. Ja, det kan hende, men jeg også tenker at kanskje Instagram har blitt veldig grådig. Ja. Jeg tenker at de prioriterer folk som bruker litt spenn. Ja. Altså de sprer ting ikke så organisk, forhåpentligvis
fordi at du kan bruke litt penger spenn for å for- spre den. Ja. So, you know what I mean? I think it's weird. And like, I've been doing these, norsk kurs. Ja. Velkommen til norsk kurs! Velkommen til norskkurs. And, Jeg liker at du sier dem på samme måte hver eneste gang. ja, ikke sant? Velkommen til norskkurs! Ja, Ja. nydelig. Ja. Ja, Så jeg, fantastisk. jeg er norsklærer nå, bro. Ja. Men de har masse views på TikTok. De har Ja. 8-9-10 000 views på en sånn video. Og så på Instagram har det 400-500. Ja. So it's kind of like I don't know like the exact formula for successful growth on social media, but it definitely seems like specific content for specific platforms is the way to go. Ja, But that's a fucking full-time job, man. det som det som jeg også tenker på, sånn noe som irriterer meg litt på TikTok nå. Har du sett når hvis det er en som skal fortelle en eller annen historie, eller en eller annen vits, et eller annet som skjer, så splitter de opp skjermen, og så er det sånn en som spiller et spill, eller et eller annet. Ja. Det blir sånn, det er attention spannet sikkert, som er bare helt, jeg bare mister litt sånn håp for menneskeheten. Det er bare, Jeg også. klarer vi ikke å se 17 sekunder med en historie om punchline. Uten en fucking bil. Subway som- Surfers. Ja, ikke sant? Det er veldig dumt. Ja, for det det- er så dumt. Det var vel Logan Paul som hadde sett Oppenheimer, og så hadde han dratt fra Oppenheimer under filmen, fordi han sa, de bare snakka. Og så er det en sånn meme så de ser splitterskjermen at han forventet liksom at det skulle være Subway Surfers på siden. Men jeg synes det er irriterende. Jeg scroller automatisk forbi, blir ripped i fingeren, når det kommer en sånn video, for jeg er sånn, det her orker jeg ikke, altså, hvorfor skal det skje så mye? Ja, jeg vil ikke belønne Nei, algoritmer jeg vil ikke for å belønne vise meg den driten der. Ja. Nei, jeg er litt enig. Ja. Altså, det gjør meg litt sånn, ja, jeg vet ikke, bekymret er riktig ord, men Nei. jeg er litt skuffet kanskje. Ja. Hun forteller en historie, kan ikke du bare fucking føle med? Du har Jeg vil høre den mobilen historien. din, Ja. når du ser en Subway Surfer-klipp i tillegg, Ja. må du ha det. Men samtidig så merker jeg sånn forskjellen fra når jeg la ut på TikTok, eller når jeg legger ut på TikTok, kontra med DNB da, kontra Vine. Vine var jo bare 6 sekunder. Der får du en video. Det er ikke mye redigering. Du bare legger ut noe raskt, kjapt. Der har man ikke tid til å se på noen Subway Surfers. Nei. Men på TikTok nå så må man gjerne, man trenger ikke, men det er ofte sånn at du vil at mest mulig skal skje. Det skal skje noe nytt hvert 3 sekunder for at man skal holde den attention span oppe da. Særlig hvis du skal fortelle om noe som folk ikke egentlig bryr seg så mye om. Så må du må holde folk med på det. Yeah, like I see it on both sides too, though. Ja. Because like if you need to hold somebody's attention, you need to really work for it now. Ja, og misforstå meg rett, jeg skjønner veldig godt hvorfor det, og det krever bare mer av innholdsskapere. Så jeg synes det er en god ting også. Men bortsett fra denne spillgreia, det synes jeg ikke er så... Nei, den kjøper jeg ikke. Jeg kjøper den ikke heller. Jeg synes det er veldig dumt. Ja. But I've been like, looking at the numbers on the TikTok things that I'm posting, and by far that sketch that I set up with the gold digger exposed is like the highest performing piece of content that I've put out on, like, and that's things that are happening. And that's like a little storyline. Yeah. So if you can like figure out a storyline or something kind of like, you really need to work to get people to pay attention to something for 20 seconds. Yeah. 30 seconds, ooh, you better be really good. So in the Gold Digger Exposed, I have like an introduction, we have some conflicts, we have a resolution, and it's things that are happening. And when I'm just doing the Norsk kurs thing, it's just me sitting there and talking to a camera. So that has to be real short, real snappy, throw in some jokes. But there's no way anything that I do where I'm just sitting there and talking to a camera is going to be more engaging than some kind of conflict or some kind of storyline that people can relate, like a mini movie. Ja, og du ser også at man får veldig lyst til å se fortsettelsen på den videoen du lager, og så kjenner jo også folk til den Gold Digger Exposed. It's so clickbaity. It's so clickbaity. Ja, helt nydelig. Yeah. But the whole thing was just like a promo for the Reiste. Det er beste promoen de har hatt, altså. Yeah, I think so. But what's also funny in the comments is staged. This looks staged. Staged, just some fun. I'm like, yeah, bro, it's staged, man.
Like it's Oh, yeah, well done, Sherlock Holmes. Wow. Yeah. You cracked Nydelig. that code. But another thing that I noticed, like, you know, since we're talking about like TikTok and things like that, is that even though people, it's like TikTok is like wrestling. Even though you know it's fake, you still get invested in it. Yeah. Which is a really interesting phenomenon to observe because it means that like you don't really need to try to make anything look real. It can just be entertaining for entertaining's sake. You know what I mean? Like you can do the equivalent of like doing a back somersault off the ropes and landing on somebody. And they're not hurt, but they're going to act like, oh, they're really hurt. And the people are just going to go, huh, yeah, I'm going to watch this for an hour of these TikToks instead of watching something on Netflix. Ja. Nei, men jeg synes det er gøy å se også nye TikToker, en gruppe som heter, hva heter det, Tigergutt. Veldig morsomme folk på TikTok som bare har sånne absurde måter og det avslutter på en måte, du vet aldri helt hvordan de avslutter. Og det er bare helt sinnssykt morsomt, gøy, og du får lyst til å se hele videoen igjen. Yeah. For du kjenner igjen noen ting som kommer, og så avslutter de et eller annet du ikke aner. Yeah, right. Aren't you like pretty, I know you release clips on TikTok of your comedy. Ja, and on Instagram. Ja. Have you noticed any kind of difference there with the same clip? TikTok gikk veldig bra. Yeah. Der merket jeg, der la jeg ut. Men det var også litt fordi jeg tror jeg har veldig sånn, det er veldig god kvalitet på klippet. Og så får jeg zooma opp i ansiktet mitt, teksten kommer. Og jeg har også valgt å ta litt sånn kortere vitser for å på en måte få folk til å følge med. Litt det vi snakket om i sted. Og på TikTok så har det funket veldig bra med stort sett alle stand-up-klippa. Og på Instagram så den jeg har fått best på TikTok gjorde det veldig bra på Instagram også. Okay. Men de andre på Instagram var ikke så, det var helt ok, men ikke sånn veldig, veldig bra kontra TikTok. Så TikTok bedre enn Instagram for min del da. Yeah. I think everybody says that. Ja. Yeah. Så det er et eller annet med at hvis du først TikTok sin algoritmer er såpass bra, føler jeg, at hvis du får en del folk som liker et par stand-up-klipp, så er det vel stor sannsynlighet for at du får de neste videoene også ikke sant, i fanget, fordi du har likt det tidligere. Okay. So like if somebody watches one of your clips, like if they're just on the whatever, if it just pops up and they watch it all the way through, then the algorithm, or maybe halfway through or whatever, then the algorithm will be like, yeah, you like Nathaniel's, we're going to give you some more of that. Nå vet ikke jeg akkurat hvordan det funker, men jeg tror, sånn jeg har forstått det, at det er litt sånn det funker, så du vet også litt sånn, det er også derfor jeg føler, hvis du har en nisje, hvis du er en bedrift, for eksempel, det er mange bedrifter som, tenk så mange bedrifter, artister og sånn som har fått en karriere på grunn av TikTok. Og da har de en nisje som de bygger opp, og folk vet hva de får. Og da blir du vist det content igjen og igjen og igjen. Yeah. Så jeg synes det er spennende og egentlig ganske fascinerende. Yeah. It is. It's very interesting. And I think it's a part of our business, the comedy business, which if you're not focusing on it, you're neglecting your career. Because like getting fans that enjoy your comedy online is a good opportunity for people to want to come and see your shows. Absolutt. You know what I mean? Og så er det litt sånn, det er ikke sånn at jeg har så veldig lyst til å legge det ut, men jeg føler litt at det er såpass bra mulighet til at det nesten er for dumt å ikke prøve. I hvert fall når du er sånn ukjent nykommer som har lyst til å prøve å bygge litt. And what else I kind of think as well is that like if you have a look at people's success in comedy, a lot. Take Viggo Venn. You look at Viggo Venn, man. He's been doing, what he's been doing for years and years and years and years and years. He gets international recognition from Britain's Got Talent. All of a sudden, biggest clown in the world. Yeah. You know what I mean? Just like that, because of a third party's broadcasting and recognition that we like this guy. And in Norway, we might not get that many opportunities to get on something like NRK or to get on like a
P3 or something like that, where you're going to broadcast yourself to 100,000 people. But you can do that yourself now on social media. Like, we don't need NRK. We don't need any of these big platforms. It's great if you can get them. Awesome if you can get them. But not everybody can. But everybody has a phone. Like, everybody can film themselves and publish it there and just develop the fans directly to your channel. Og det jeg liker med det at det går såpass raskt fra idé til publisering. Du har en idé, du har en mobil, du filmer det, legger det ut på bare minutter, mens hvis du jobber i et større produksjonsselskap, så må du kanskje, da har du en idé, du skriver det ned, bygger opp, hvem skal vi ha? Så det er litt mer sånn, hvis ideen er god nok, så kan du på en måte få til samme greia. Selvfølgelig blir det mye mer proft og mer forseggjort hvis du har et stort produksjonsselskap, men du får likevel sagt det du vil si mye raskere hvis du har en mobil og bare legger ut. Dude, Herrick says he spends 10 minutes on something. Ja. He does it in 10 minutes. He goes, oh, I've got this idea, I've written this down. I'm going to do it. Kills it. Ja, og Kills it. Ja, helt, han er dritmorsom, og han føler han gjør det litt på, ikke at det er noe riktig og gal måte, men en måte som virker veldig logisk å gjøre det på, at du bare legger ut noe, det er ikke sånn voldsomme, man tror litt mer på det, for det er så autentisk, man bare legger det ut. That's the thing too. Yeah. It's authentic. Yeah. You know what I mean? It's like, it's just him and his phone. Like, it's just that guy 100% in charge of everything. There's no person in the middle. There's no, we got to change the script. He just does it. And if you develop a fan base on social media, here's a good example. Henrik Fleisvik. No, what's it? Herman Fleisvik. Herman Fleisvik. Det er mye kulere navn, da. Henrik Fleisvik. Henrik Fleisvik. Get it changed, bro. He was really popular on Instagram and had a lot of followers, and he was doing like the sketches and hilarious, and people followed it. And then NRK go, oh, look, people like this. Let's give him a shot. Det er vel egentlig den beste audition du kan ha, er å legge ut på egen sosiale medieplattform. Yeah, dude, man, that's it. Because I've seen that happen a few times with people. Right? They have a following, and then the bigger platforms want the audience members, especially if it's a young male målgruppe. So like Henrik Schatved's crowd, people like NRK sliter for det. So they go, oh, you've got a following in that målgruppe that we want to try to reach. Okay, you've got a bigger chance of getting a show. Eller NRK, hvis de trenger unge jenter, podcast, Sofie Elise. There you go. That's it. That's what's important. And if you're a comedian and you want to go into NRK or something like that, you know, like, which I'm sure we both do, then the stepping stone to doing that is to proving to NRK by having like a lot of views and followers and things like that, that what you do is popular amongst that målgruppe. Right? So it's a pretty logical step. And if you're not focusing on doing that, then you're probably going to have a lot more of a difficult time accomplishing your goals to become a professional comedian that gets paid to do comedy. I hvert fall, nå er det jo så mange som driver med, nå vet jeg ikke hvordan det var før, men jeg har bare hørt og regnet med at det var færre som drev med det tidligere, så nå må man gjøre litt mer kanskje for å skille seg ut, eller for å vise at you have to work more. Ja. Og det er en god utvikling. Ja, ikke sant? Yeah, you gotta like... yeah, you got to prove, you got to put in a lot of energy, man. Like, you know, you put in a lot of energy, I put in a lot of energy. People that are putting in a lot of energy are probably going to get rewarded for the energy than if they didn't use that energy. You know, I spend a lot of time doing the podcast, spend a lot of time performing. Now I'm spending a lot of time creating social media content. I would hope that that's going to have a better result than if I didn't do the podcast. I know it does. Like, I know it. Like, it for sure does. So I just feel like the direction to take to succeed in comedy now, like you said, requires a lot more effort than it did before, maybe. Men bruker du sånn, for du bruker jo energi på å lage podcasten, og så bruker du energi på sosiale medieposter, og du bruker energi på å skrive nye stand-up-tekster. Har du et sånt bevisst forhold til at, ok, putter vi ett egg i hver kurv, eller tar du sånn, nå skal jeg ta alle egga i stand-up-kurven og bare skrive. Nå skal jeg ha fokus på
sosiale medier, nå skal jeg fokus på podcast. Varierer du, eller gjør du alt hele tiden, eller hva? Nei, jeg varierer litt, men jeg merker nå at det som viktigst å være konsekvent på alle tre. Ja. Jeg kan ikke bare si, ok, jeg skal bare satse alt nå på en ting, og så ikke gjøre en podcast i en måned. For jeg har folk som hører på, og de forventer jeg dropper en episode hver uke, og jeg vil det. And I can't like take a month of performing, you know, and I can't take a month of posting on social media. So I feel like everything has to kind of move consistently forward together. And for me, I'm just moving slowly. At the moment, I'm doing like a Norsk video every day almost. I'm doing a podcast video every week, and I'm performing 2 or 3 times a week. Men det synes jeg, det jo ikke nødvendigvis slowly heller, for det jo, Nei. Du har jo, det sakte, men sikkert, jeg kan se det, men du har I hvert fall hele tiden noe som ligger ute, og du jobber med noe hele tiden. Altså du har alltid noe å gjøre I hvert fall, så det høres jo ut som en veldig bra måte å gjøre det på. Jeg tror det, og så snart skal jeg begynne å gjøre 2 episoder hver uke. Ja. Så det målet. Kan jeg gjøre, si for eksempel, 5 social media clips hver uke, 2 podcasts hver uke, og opptre 2-3 ganger hver uke. Ja. Så jeg må bare finne en metode hvor jeg klarer alt dette her. Så det det som jeg må finne litt ut av. Så det kan hende at det en process som, you know, it takes time to figure all that shit out, because it's a lot. You know, it's a lot of work, but like if stand-up and comedy is the dream, and that's the goal, I don't mind doing it. I'm motivated to do it. Like if somebody said to you, oh, hey, I've got 7 spots for you next week, you'd be like, oh, shit. Jeg tar det. Exactly. You're not going to say no. And I feel the same way about doing the podcast. Like I love doing it. Men hvis du skal ha 2 gjester hver uke, så må du ha noen som har litt flere visdomsord. Vi har ikke det fortsatt etter det visdomsordet. Do you have, this could be the part of the visdomsord. Have you any wisdom? Tell me some wisdom. You're a wise man. Nei, jeg føler det Var det litt press? Nei, visdomsord, ja. Visdomsord. Hva var det Pernille sitt, for det ga meg, det fikk meg til noen tanker. She said, in this life, if you get defined by anything else than what you want to be known as, you're fucked. Ja, stemmer. Fordi jeg har hørt et, nå husker jeg ikke, det et kjent sitat som jeg synes veldig bra, som går på det, og det hvis du identifiserer deg med noe du ikke det da du mest ulykkelig. Yes. Så det føler jeg et sånn wow statement som sånn, det gir veldig mening også. Og så har jeg sånn der, hvis jeg skal gå helt tilbake, så det en forfatter som heter Tarjei Vesaas. Ja. Han har kanskje utseendet til en som spiser shirskebab, men han har personligheten til en som spiser tarteskjell. Det meg. Nice. There you go. Men han har noe som han sier, det slik og. Og det betyr egentlig it's like that also. Og det en sånn tanke jeg liker å ha helt til at for det så mye enten eller, altså det den siden mot den siden, det de meningene eller den meningen, men så det sånn, det slik og, det på en måte det jeg prøver å leve etter, at det finnes flere muligheter, det noen du tenker kanskje det, og det skjønner jeg, men det slik også. Yeah. You know when you say that, the sleek og, that makes me think like if you're doing something, like if you're defined as something, let's say most people like are working a regular job. You say, oh yeah, I'm an accountant, but I'm also a comedian. Ja. Det sleek og. Ja, det slik, og også sånn, ja, du må komme deg ut av Matrixen, du må gjøre det du vil, sånn, og det kult for de som har lyst til det, men det slik og, det noen som liker å leve vanlig, og kanskje vil leve det livet da. Jeg elsker at du så kommer ut av Matrixen. Ja. Kom ut av Matrixen. Nå snakker vi. Nå du skikkelig red-pilled. Shit. Ja. Men hva Matrixen for deg da? Nei, det vet jeg ikke. Det har jeg ikke peiling på. Hva Matrixen for deg? Så må jeg få litt inspirasjon. Nei, jeg tenker at Matrixen for mange folk å leve et liv når de på en hamsterhjul. At de må bare gå rundt, og så betale masse skatt, og så rente går opp, og så de har ikke mye penger til overs, og de må bare gjøre ting som de ikke egentlig har lyst til bare for å overleve. Det det som jeg synes Matrixen Og det det som jeg tenker som mange av oss som komiker vil komme oss mest mulig ut av. You know, you don't want to be like stuck doing this thing that you don't really want to do, just to keep doing the thing.
Because I feel like that's what so many people, myself included, everybody gets into this phase where they have to spend a lot of their energy doing things that they're not really super into just to keep doing it, just to keep the shit that you've got. You're like, what am I doing this? So I think that's the matrix. If that makes sense. Ja. Ja, det gir mening. Det jo, jeg føler jo det det som folk flest snakker om når de sier kom ut av Matrixen, så det jo det hamsterhjulet. Og jeg føler jo litt, det jo litt heldig som på en måte, ikke at jeg har noe sånn veldig behov for å komme ut der, for jeg liker å kunne likt å ha hatt veldig sånn struktur i hverdagen, gjort det samme, bare hatt den forutsigbarheten. Men jeg tror det mange som de som har lyst til det også, så det jo for min del veldig heldig å på en måte kunne bare leve litt sånn jeg vil akkurat nå I hvert fall. Den setningen ga ikke mening, men but I know what you mean. Ja, du skjønner. Yeah, I think there's a lot of tortured souls out there, man. I think there's a lot of tortured souls. I've been a tortured soul at times. We're all kind of like in a tortured situation. I feel like maybe you are in a really great position because with your job with DNB Ung, you get to still do comedy. You know what I mean? You get to perform, you get to make things, creative things. But if you were like doing something like, I don't know, something you didn't want to do, like working with Excel ark hver dag, or you know what I mean, in an office within, because you work with... Så du på meg og tenkte, han der jobb. Han inderen der. Han dødsflink med Excel. Yeah, I think that's a Marius Torkildsen. Ja, han har vel den. Han ser ut som en fyr som flink, god I Excel. Yeah, ikke sant? Nydelig. You know what, I did a roast with Marius, and I felt like, man, he's already roasted himself so much. He's taken, he looks like Spider-Man. Det det smarteste da, for da det vanskelig å... That's the Eminem thing. Ja, sant. Yeah, that's the Eminem thing. But I feel like you've kind of figured it out, dude. I'm really happy for you, because you have this great, I mean, you travel around and go to festivals, and then you make funny shit, and you work with Connie, and you do stand-up. Do you do anything else? Nei, altså jeg føler jeg har blitt flinkere på å gjøre ting som gjør meg glad, spille fotball og sånn igjen. Spilt mye fotball og sånn. Det var veldig fort sånn, da jeg studerte og sånn, var det veldig mye inn i de boblene, og fikk ikke gjort så mye som det jeg har lyst til å gjøre også. Så nå føler jeg det litt på et sånn bedre sted hvor jeg kan gjøre litt ting ved siden av litt sånn jobb, karriere. Yeah. You know what I think, man? You have like this playful existence now. You're more playful. You know, you get to do stand-up comedy, which is very playful. And you're doing the stuff with DNB Ung, which is extremely playful. And you're playing football. And what happens with a lot of people, and I notice this with, you know, friends that are my age, they stop playing. The playfulness disappears. And without the play, it's all just like, oh, it's stress. Jeg må rekke å hente barn, og sjefen vil in the Matrix. Yeah, that's really it. And I think in Norway, we're probably luckier than in many other countries. But I still think that there's this weird attitude that people have. You know what I think, man? I think we should have a 4-day week. That's what I think. I think, right? I think everybody should have work 4 days, including the schools and the barnehage, and you should wrap it up after 4 days. Do everything you can in those 4 days, whether it's a 6-hour day, preferably, or like an 8-hour day. Just focus working for 4 days. Friday, Saturday, Sunday. Do what you want. Have that one day on Friday, hang out with the family, do whatever you want to do. Og drit I parkeringsbøter. Drit I parkeringsbøter, bro. Drit I det. Ja, men jeg tenker mye på det I det siste, og fordi jeg kjenner flere som har barn, små barn, kvinner som vil ha flere barn, men de har ikke råd, de må jobbe til å ha barn. Alt den, like the birth rate that we have in Norway is declining. People are having kids later. You know, women are like missing their window to have kids because they feel like they have to focus on all these other things. And families, and some of the families that I know, they're just like, man, shit. It's really feeling like it becomes overwhelming. Folk treffer veggen, you know, and I feel like that's a huge problem for society that has to do with the matrix and the hamsterhjul. So how old are you? 23. If you at 23 have already figured out not to ride on the hamsterhjul or be in the matrix, I think you're winning, bro. Det vi får se. Vi får se. Men hva planene dine fremover med stand-up og sånn? Nå det egentlig bare fortsette å gjøre. Jeg bare prøve å bli bedre hele tiden. Og jeg liker også likte det, hvordan du så på
at du var en vitseskriver. Mm. Og det er jo det jeg prøver nå, prøver å få litt nye tekster, prøver å utforske litt, om det er flere måter jeg klarer å være morsom på. Så egentlig det går i nå, fortsette sånn som hverdagen sånn som jeg gjør, og så prøve å utvikle noen nye fine tekster. Ja, ok. Men hva med å gjøre en podcast? Har du tenkt på det? Jeg har tenkt på det. Akkurat nå så er det sånn, nå lever jeg veldig godt i det jeg har, og har nok med å prøve å bli bedre i stand-up. Men tanken ligger alltid og buffer i bakhodet. Så ja, det er ikke det mest sjokkarta som skal skje hvis en ny komiker har lyst til å lage podcast. Nei, det er mange nå. Det er mange. Det blir flere og flere. Ja, fordi jeg husker det var kanskje et par år siden. Du og Espen hadde lyst til å kanskje lage noen pilotepisoder eller noe sammen. Ja, altså jeg har alltid hatt liksom det i tanken at det er jo gøy å lage podcast. Jeg ser jo sånn som det er inspirerende å se på deg som måten du har eller alle de podcastene. Du er jo ekstremt god vert. Du har fått gjester som er kule, interessante å snakke med, som har flere visdomsord enn det jeg har, men som i hvert fall har jeg blir i hvert fall inspirert til å gjøre ting. Og det er også noe jeg liker, å bruke de liksom, folka som jeg har rundt meg, til å hente inspirasjon derfra, og hente sånn ytre motivasjon av å se liksom, wow, det er dritkult det du driver med her, kanskje jeg også har lyst til å prøve det. Ja, ok. Men ikke noe med en gang. Ikke akkurat nå. Nei. Jeg føler jeg må ha en sånn virkelig lyst til det. Ja. Jeg har ikke sånn det her hvis jeg har en sånn idé som jeg tenker, dette her må jeg gjøre. Dette her har jeg lyst til å gjøre. Så gjør jeg det. Men jeg er litt sånn at jeg vil, hvis jeg skal gjøre ting, så må jeg virkelig ha lyst til å gjøre det. Da må jeg gjøre det selv om det ikke skulle gå bra, selv om ikke folk vil høre på, så er det bare sånn, det her liker jeg såpass mye, at jeg bare kommer til å gjøre det. Og en ting som vi har pratet om tidligere også, var det en sketchshow, eller en NRK-serie, som du har tenkt, eller du pitcha? Du pitcha, og så ble det ikke noe. Nei. Men det var kult å bare få den muligheten til å komme inn, og at det virket at det var litt interessant, og så er det typisk sånn at du tror det blir noe, og så blir det ikke noe. Men det er en sånn erfaring som gjør at det på en måte, ok, jeg har lyst til det der. Følte jeg lærte litt her, hvordan kan jeg skru til ting, hvordan kan jeg på en måte få ting til å komme ut. Jeg pitchet et par ting til NRK tidligere i år også. Altså, det gikk, men det gikk som forventet. Kom tilbake. Vi venter litt. Kom etter sommer. Ikke nå. You know, a lot of stuff like that. But I've heard that like the whole getting something through onto NRK is very, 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 very difficult. Yeah, so it's like, I don't know, you know, getting rejected is just part of the experience, I think. Ja, og det er veldig kjipt der og da, men man er jo glad for at man opplever det også, sånn at man lærer. Yeah. But then again, that's why I think like I mean, like I think I want to try to satsa litt mer på social media, TikTok og YouTube. Ja, kult. I think so. I feel like that's like a really good opportunity. Ja, men jeg synes det er dritkult. Det spesielt norskkurs, som er sånn kort format, hvor du bare kan lage masse, som er et sånn slitesterkt format, som du bare legger ut hele tiden, og så er det noe av det kommet til å funke dritbra. You know what I think is pretty interesting as well, man? Like the YouTube model. Like if I don't know whether this is true, but I saw it on like an Instagram post and then I Googled it and then it said on the internet that it's true. But then I spoke to somebody else that okay, so apparently in Norway, you get one of the highest paid amounts of money per 1,000 clicks. So according to like these articles, if you get 1,000 views in Norway, you get $43. So if you get 100,000, let's say you get 400 kronas for 1,000 views. So if you get 100,000 views, you get 40,000 kronas, right? But then I spoke to somebody else and they said, nah, it's more like 10,000.
But that is like another interesting model of looking at things because so many more people are watching YouTube than, you know, so many other things. Og så føler jeg at YouTube nesten litt på vei tilbake igjen nå. Ja. For det har jo vært en liten periode nå hvor man bare bruker alle andre plattformer I stedet for YouTube. Men nå virker det som det litt sånn I tillegg til YouTube. Yeah, and I think people go to YouTube for different things. Ja, det også et poeng. But like, I think like if you like, let's just say like you and me sat down, right? And we said, okay, we have 6 months to try to make money off YouTube. And that's all we're doing. Or we do 4 hours a day of trying to make money off YouTube. How long would it take until you started making like getting 100,000 views? And what would you do to get 100,000 views per video? You know, would you do it in Norwegian? Would you do it in English? Would you? Ja, det kult spørsmål. Because there's billions of people that can watch a video. And I know there's a lot of competition, but if you sat down and you really analyze it and you go, okay, what can we do to try to do something that we're interested in that's going to get 100,000 views or 200,000 views or 1 million views? And you look at like, say, what the Fox say, that's got billions of views. There's billions. If you monetize that, how much you know what I mean? Like the amount, the potential to make a living doing content creation has never been better. And if you get rejected from NRK, like we both did time and time again, okay, can't we just do something, put it on YouTube, make it directly to the people? Det jo egentlig litt sånn luksusposisjon å være I, at du bare kan gjøre det. You're right. Og jeg tror jo, hvis jeg skulle gjort det, så ville jeg nok gjort det på norsk. Fordi det der jeg føler jeg kan komme med noe. For jeg ikke god nok I engelsk til å... Og så har jeg på en måte ikke det behovet for å komme ut sånn, skal jeg treffe mange? Men det kult å bare ha en sånn norsk følgerskare som følger med på det du gjør. Men det vel det der med at hvis man finner noe man brenner for, men noe man syns veldig gøy, så det mye enklere å bare kjøre på uansett for det kommer jo ikke til å... Det veldig lite sannsynlig at du med en gang du legger ut 2 videoer, boom, så eksploderer det. Nei. Så det bare det at du må ha noe som har den der indre driven til bare fortsette. Yeah, that's it. But I think like, and this is just me thinking out loud, I think like what you really need to do is you need to get 1,000 subscribers first, and then you can start monetizing. So you got to figure out, and that's the grind. You got to really figure it out. And then I think once Steinar's open mic. Yeah, that's Steinar's open mic. And then I think what you got to try to do is you got to be like, okay, now we have 1,000 subscribers. Now we can monetize the channel. What is kind of like, what do we do? Well, we do comedy. Okay, can we do like a funny song? Like, can we look at like what the Fox say and just have like, you know what I mean? Like like how many funny songs can we make and make funny music videos? Like people love music videos on YouTube. 100%. You're right. So, and like, I mean, if you did 10 songs and one of them kind of took off and got like, let's say you got like a few million views, like that's hundreds of thousands of kronas. You know what I mean? And you get it like forever. It never stops coming. I've spoken to like a few YouTubers and every time that they get checks like every month, it just, you know what I mean? And the people don't stop watching things. You know what I mean? The views keep going and going and going forever. It's like getting a residual check. You could make a banger video now and get money for it for the next 20 years. Det helt sykt å tenke på. Isn't it? Isn't it? So if you had to look at like, okay, we're going to solve this problem is getting our comedy out to the world and getting paid for it on social media. That's a good way of looking at turning it into a career where you can live off it with an audience that's just online. Interesting. Jeg fascinert. Me too. Ja. It's just something I started thinking about. Ja. Men så du vurderer du å lage litt sånn større YouTube-videoer? I think so. I'm not sure exactly how that's going to look yet, but I know how to make videos. I've been making videos for 10-12 years. Right? Jeg bare investerer I videoen allerede, for det tror jeg du kommer til å gjøre dritbra. I think so. And I definitely want to do it with friends or like with a team. I can't do it by myself. I don't want to just like sit there in front of a camera and talking whilst I'm playing video. But I think that would be like something that would be really fun to do. Really fun. Just making like this show that you wanted to make that got rejected from NRK. I'm sure there's a way that you could just film that yourself and put it on YouTube. You know what I mean? The external validation that we've both been like seeking from somebody to invest in our dreams is not really necessary.
all that's necessary is a group of friends that have a particular amount of skills that are going to try to make something that people are going to enjoy. And I find that process now like really empowering and inspiring. And the money is there if it's good. If you can make people watch 6-7 minutes on YouTube or 10 minutes or whatever you need to make with a retention rate of 50%, and people like it, you get the views. Jeg blir inspirert av måten du snakker om det nå på. Måten, jeg ser jo det at der har du funnet liksom et smutthull som sånn, vet du hva, det her får man lyst til å gjøre noe med da. Ja, ikke sant? Ja. So I don't know. That's kind of what I've been thinking at the moment. You know what I mean? Because if the matrix is relying on other people, getting out of the matrix is just relying on yourself and your friends. Really, I guess. I don't know. Kult. Ja, veldig kult. Du, skal vi wrap it up? La oss wrap it up. Yeah. One thing I've just been saying to the guests at the end of every podcast, because people often leave and they go, "Oh, I should have said that." Is there anything you want to say before we leave about anything at all? Det slik og. Det slik og. Veldig bra. Veldig hyggelig. Ja. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme. Du, tusen takk for at du var gjest. Veldig hyggelig. Takk skal du ha. Ha det. Mwah. Slik og.